17 i G17-finalen, Sarpsborg, Sveivær, Kjetil Hammerstad, du banker inn et par på Sveivær. Hva som går gærent på slutten som gjør at dere taper da? Nei, det vel egentlig at mange av gutta blir slitne, og jeg føler jeg blir sliten selv da. Og egentlig så er det tilfelligheter, fordi jeg føler at vi har alene mot keeper som vi skulle skåret på, og så får vi en ræva i stedet for, og det kjipt, men sånn er det. Dere styrer jo mye av kampen, og hvorfor klarer dere ikke å score flere og punktere denne kampen tidligere? Nei, det skal si altså at Sarpsborg har en jævlig bra keeper, Markus Jølsnes. Han tar alt hvis ikke er trafikk foran keeperen, så det sleit vi litt, for vi sleit med å gå foran keeperen med i starten. Men du sitter jo med svarene, hvorfor praktiserer dere ikke fra starta? Nei, jeg vet ikke. Jeg bare følte for å skyte jævlig uventet, og da gikk det mye inn. Da følte jo ikke keeperen med. Nei, da sier vi gratulerer med sølvet. Vi kjører til oss og snakkes vi senere. Yes, tapende G17-finalist og kaptein for Sveiva, Andreas Griden. Hvor kjipt er det å tape en kamp som det her i Sveden? Det er utrolig kjipt. Det er helt jævlig. Vi spiller veldig bra, og da når vi har en kjempesjanse helt i ekstraomgangene der, så er det jævlig kjipt å få den i ræva 30 sekunder etterpå. Dere får en skikkelig pangeåpning med en i ræva etter allerede 5 sekunder. Hva som skjer der? Nei, jeg faktisk ikke helt sikker. Det gikk helt rundt for meg. Plutselig var ballen foran meg, så var den bak meg, så var den i mål. Jeg skjønte ikke helt det. Det går fort når gutta setter i gang. Ja, det går veldig fort. Det ble gull på G19, men ikke G17. Hvorfor blir det ikke G17-gull på dere i år? Nei, det er jo forskjell på G19 og G17-laget. Vi har jo mye flere spillere på G19 med lite erfaring, og det er et mer rutinert lag som er gode på rulleball. Det er ikke det at vi ikke er det, men G19 er hakket over oss, så da blir det sånn. Jeg ønsker å si vi gratulerer med sølv, og så ses vi senere, Andreas. Takk skal du ha. Nybakte Norgesmestre, kaptein for Sarpsborg, Mats Gjermundsen og Lasse Ski. Hvordan er det å gå av banen seirende etter å ta de sudden death? Ja, det synes jeg er deilig. Det er en kamp som er igjen hele veien, og det er jo så klart deilig å ta det siste steget. Lasse, dere leder lenge 2-0 og slipper dem innpå til det blir 2-2. Hvorfor dabler dere av skåringsmessig, og hvorfor slipper dere Sveiva inn i kampen? Nei, det er jeg faktisk ikke helt sikker på, men andre omgangen vår, den er helt på trynet egentlig. Så hever vi oss ganske mye i tredje periode og kommer tilbake i matchen. Dere stiller med eget publikum som lager mye liv og røre. Er dette avtalt spill fra Sarpsborgs side for å syke ut noen Sveiva-gutter, eller er det kompiser som har møtt opp? Ja, det er kompiser. Det er jo hockeygutta U17 Sparta som tok NM-gull selv for noen uker siden. Og da var vi inne og heia, og da kom de nå i dag. Da. Det var jo jævlig bra trykk. Og ja, da var det en sjette mann på banen. Ja, man trenger det. Sjuende blir det kanskje. Den trenger det en gang iblant. Da sier vi gratulerer med NM-gull, gutter, og så får dere feire med måte. Tusen takk.